KL, hva har du gjort med dette spillet, eller siste par årene? Det vet jeg ikke. Det er vanskelig å si. Det må nesten se på og svare på, men helt klart man har blitt mentalt tøffere. Det er mentalt tøffere å være, og vi har hatt en tøff sesong, og mye reising, så man lærer mye av det da. At ting går, at du får motstand. Så man har lært ekstremt mye, men hva det har gjort meg som hoppspiller vet jeg ikke, men helt klart en klokere og smartere. KL kontra MHF, hva er forskjellen? Det er veldig vanskelig å sammenligne. NHL er jo mindre ringt, altså det blir mer fysisk automatisk. Jeg vil si at NHL holder fortsatt et ønske høyere nivå enn KL. Hvis jeg spiller for spiller i teknisk sett, så er nok KL bedre. Men hvis jeg spiller i helhet, så er NHL en del bedre enn hva KL er. Det er ikke veldig vanskelig sammenligning, som jeg sier. Det var at ringen er annerledes, så er jo 4 måneder smartere enn den her ringen. Ser det ut som det er gøy på isen sammen med andre lag? Ja, jeg har ikke hatt like kult denne sesongen. Vi har jo til og med fått forbud mot å le og spille, så det sier det at da er det ikke så kult å ha på trening. Her så finner man på litt gleden av hockey, og da er man startet på litt, så det vekker jo litt følelser for det også. Hva ser du drar til Sochi i morgen? Hva er på måten oppleggen og fram til åpningsoppleggen? Jeg har ikke bare litt. Jeg vet hva jeg skal møte i morgen klokka 5, og så følger jeg bare melden egentlig rett. Hva programmet er, vet jeg ikke, men jeg regner med at vi bare trener hverdag og har møter og bare hvordan vi skal spille. Det er vel så vanlig det er. Tøff åpning, kan man da i åpningsmatch? Ja, det blir jo knalltøft. Det var jo kanskje verdens beste lag på papiret. Så jeg vet at det matchen blir tøff, og vi får gå ut og spille vårt spill og gjøre det så vanskelig som mulig. Håper på at vi kan ryste opp litt. Nøkkelmatchen blir ganske godt å spille. Ja, det er matchen hvor vi vinner at vi skal klare å komme oss. Det er vel det vi har satt oss som mål nå, uten at vi har snakket på nærmere, men det sier seg egentlig at det er matchen vi skal gjøre. Hvordan formen din når du måtte litt tid siden til sluttmatch? Jeg vet ikke. Som jeg sa, vi har ikke trent alt for bra gjennom sesongen. Så man har lagt en del tidsler og trent. Så jeg føler meg helt ok, men jeg vil ikke si at det er en toppform, men jeg er ikke dårlig for det, så det er litt på et sted. Men det viktigste er at det klapper 4 dager som spiller kamp, og gjør det så spiller det stor rolle hvordan formen er, bare ting klapper, og man finner litt harmoni i spillet, og gleder seg til kampen, og det holder ofte. Norge er på åpningen og fikk egentlig mange penger i Ryggfjordland, og han har ikke brukt penger til Nei, jeg vet ikke. Man håper på at det kommer flere som kan være med landslaget, og det tror jeg det kommer å gjøre. Bare gi det litt tid, og det er helt viktig, for det er ikke så veldig mange akkurat nå, og det blir enormt belastning for å få oss å spille. Så jeg håper at det kommer noen flere. Personlige målsetninger? Jeg har egentlig ingen personlige målsetninger. Det er egentlig bare å hjelpe laget til å spille best mulig og ta seg en kvartfinale, og klarer vi det, så tror jeg da har vi overprestert. Men må sette målet litt høyere, da kan jeg sette at vi skal vinne en match, eller at vi skal gå derfra med Rema, og prøve å sette seg mål som er litt høyere enn hva kanskje er realistisk. Men ja. Det er den måten man blir bedre på. Ja, det er den måten man blir, og sikte høyere enn man tror man kan nå, og vi vet at det er jo turnering som går om, og